Velkommen til vårt hjem. Velkommen til ditt hjem. Noe herligere bilde, fylt av mer glede, markblomster, smaken av balanse, av hvordan du har mestret talentet ditt, hvordan du hele tiden jobber med å finne balansen der du står i livet ditt, denne fantastiske ballerinaen som lekende lett mestrer endringer. Og markblomster står jo for ny vår, den nye våren hele året. Og denne balansen på jordkloden, eller det med å bli hel, altså det med å finne helheten og forstå helheten i livet, og sommerfuglprosessen ut av puppen og inn i den unike deg, på en balansert, kontrollert, elegant og lekker måte. Velkommen!